Ja, siste forberedelse unna vei. Nå er vi der endelig. Sesongstart. Gleder deg? Ja, jeg gjør det. Men det er jo to treninger igjen, da. Lørdag og søndag. Og så er det en del spørsmål, for jeg var ikke akkurat superfornøyd med første omgang mot Skedsmo. Så vi hadde et lite oppvaskmøte når jeg ikke var her i går. Jeg kommenterte Norge-Sveits for damer. Så jeg må ha mer igjen det der. Så jeg ruslet vel pent inn i garderoben 10 minutter før pause og lot dem styre pausa selv. Til det var en et minutt, så jeg tror alle gleder seg til å komme i gang og spille om poeng. Og så er det spørsmålstegn med Mansour bare og hans strekk, ellers er vel alle på beina. Hva ble tatt opp på møtet i går da? Nei, det er i forhold til at det må være forskjell på ord og handling, at det på en måte... Jeg må vite hvem som vil på en måte, at det er alt for stor forskjell mellom vårt høyeste og dårligste nivå. Når du møter lag som du skal slå, så har vi en tendens til å tilpasse oss dems nivå. Og når vi møter lag som er en eller to divisjoner over oss, så spiller vi jevnt med dem. Også. Vi greier liksom ikke å switche om, da. Og vi må ha evnen til å vinne krigen på en tørr kunstgressbane uten vann, så må vi vinne krigen og gjøre den jobben først. Og ikke tro at vi skal spille ut laget. Så oss selv og vårt eget huet er vår største motstander, egentlig. Nå er det Nybergsund i første serierunde. Hva er det viktigste dere sikter inn på de siste økene nå? Det blir alltid tøft. Vi må vinne krigen først og fremst, og det er et lag som er tippet der nede. Så vi er jo nødt til å så... Men serieåpningen, så alle fyller optimisme. Så må vi bare... Må vi bare takke NFF at de satte Skeid i Trysil annen påskedag i stedet for å velge HamKam Raufoss eller Brumunddal. Takk for 5 timer i buss hjem. Men jeg håper det med 3 poeng, da blir det litt lettere. Hva gruer du mest til? Møte Nybergsund eller å ta den bussen hjem? Bussen. Ja, lykke til da. Jo, takk.